I dag har vi tatt turen til Hedmarken, nærmere bestemt på Næs. Og vi skal ut på Helgøya og besøke Mattis og Peder Doblaug. De driver da med mjølkeproduksjon. Og grunnen til at vi er her, det er at de for et år siden sette seg ned og så på muligheter for å produsere enda mer mat til kuen på garden her. Være mer selvforsynt og redusere innkjøp av innsatsfaktorer. Så da håper jeg det blir en bra dag, der vi lærer mye.